Andalsnes ønsker sine venner fra hele Norden hjertelig velkommen med tog eller buss, bil eller båt. Krusets høydepunkt er kommet. Ivrige og forventningsfulle drar gjestene i land. Nå får vi se om det stemmer med turistbrosjyrene. Det bærer innover Romsdalen og opp Trollstigveien. Første stopp er ved den ville Stigfossen. Og dette er da litt av en vei. I 11 lange slynger snor den seg frem og opp den bratte fjellsiden. Og så høyt kommer vi at vi opplever sneen selv sommerstid. Trollstigveiens høyeste punkt er 852 meter over havet, og her finner vi en restaurant som har noe å by både syn og gane. Men dette er vel kold og kynisk reklame, betalte statister. Nei, tvert imot. Prøv det selv en gang. Den solvarme luften og den glittrende refleks fra sneen gjør at farten på ski blir en deilig, svalende bris, og vi garanterer ekte brunfarge etter turen. Ved midtsommertid, når sol knapt går ned, i juni måned går det kjente trollstigrennet. Det er Åndalsnes idrettsforening som arrangerer dette internasjonale storslalom, som hvert år samler over 100 deltakere fra inn- og utland. Folk som ikke kan tenke seg en sommerferie uten et ordentlig skirenn. Høyt oppe ved ringshornet går starten. 2000 meter lang er løypen med en fallhøyde på mellom 500 og 600 meter. Nei, da heller en komfortabel reise med Raumabanen. Den må også kjøre i slalom for å komme opp den ville og trange Romsdalen. Og man må vel være enig i at Romsdalshorn med sine 1555 meter over havet er en meget flatterende bakgrunn for jernbanestasjonen av samme navn. Fra kupéen ser vi fossefall på fossefall. Mongefossen og Brudesløret tømmer sine vannkaskader ned i Rauma, som i vill fart skummer langs jernbanelinjen på vei mot fjorden. På grunn av den sterke stigningen fra Åndalsnes i dalbunnen må linjen gå i hele tre etasjer. Ved Verma forsvinner toget inn i en tunnel der vi kjører i spiral inne i fjellet. Kylling bro er 59 meter høy og et tigersprang i stein, men det må til for å få toget over dalen og Rauma, som her kaster seg ned i et loddrett sluk. Hit, men ikke lenger, vandrer laksen. Og så skal vi til værs igjen. Det finnes jo folk som ikke kan få det vanskelig nok, og som vil ta seg frem der selv gjetene gir tapt. De er fjellklatrerne, og for riktig å vise hvor lett det er, har de galant invitert unge Ingrid med på turen opp til Romsdalshorn. Vi iler med å forsikre at de ikke er nødt til oppstigning når de kommer til Åndalsnes, men de har i et hvert fall et klatreterreng like utenfor stuedøren som er viden berømt. Og spennende er det, svimlende dypt og forlokkende høyt og bratt. De har kanskje hørt skoleguttens besvarelse på en stiloppgave som het «Hva faller deg inn når du står på toppen av et høyt fjell?» «Gidia var vel nede igjen», skrev gutten. Han dyrket sikkert ikke den eksklusive tindesport.
og nå er tindebestigerne nådd sitt mål, hornet, og skuer utover det eventyrlige ferierike som heter Andalsnes og Romsdalen.